Der, ja. Flott. Kjære deltakere, velkommen til nå selve Lerkendal-samtalen. Vi må jo ha disse samtalene, det jo det heter, Lerkendal-samtalen. Og denne samtalen handler da altså om hvordan skifte til bærekraftige forretningsmodeller. Hva det, og hvordan skal vi få det til? Og dere har jo gitt en del spennende perspektiver på dette, fra eksempler på forretningsmuligheter, konsepter, langsiktig tenkning fram til 2050, akademisk innfallsvinkler, det grunnleggende rundt de økonomiske prinsippene, en del idétenkning rundt 3D-printing og så videre, og en del konkrete modeller, eksempler på modeller som du viste på den sirkulære økonomien, Frode. Jeg tenkte da gjennom denne dialogen her, og så forsøke å forstå litt mer og utdype litt videre fra selve presentasjonene, men jeg kunne godt tenke meg å stille et spørsmål først til vår akademiske representant, Lars Jakob. Dette med bærekraftige forretningsmodeller, det egentlig noe nytt, eller det noe som typisk har ligget der gjennom mange år, gjennom en sunn, god, bevisst forretningspraksis? Godt spørsmål. Jeg tror det noe nytt i alle fall i den bevisstheten, det at vi sitter her, og i stadig flere rom av denne typen, så sitter vi og diskuterer dette her, og både næringslivsledere og investorer har begynt å snakke et språk som ikke minner helt om det som vi har vært vant til i de kretsene. Så jeg tror det noe nytt på et slags bevissthetsnivå. Så kan det nok tenkes at det fantes forretningsmodeller før som også var bærekraftige, men det er klart det brenner litt mer under beina på oss. Men jeg tror at det som er nytt, eller det som jeg synes den positive utviklingen som man ser, er at det som forretningsmodellperspektivet tillater oss å se på er å tenke på bedriften som mer som en organisme, mer som helhet, hvordan ulike deler påvirker hverandre. Og en ser noe tegn til, mener jeg, at vi tenker på bedrifter som ikke i de snevre termene som vi på handelshøyskolene har vært skyldige i å lære opp økonomer i å tenke, men at en ser større, en ser sammenhenger, at effekten av det som en gjør kanskje popper opp et helt annet sted i bedriften. Og den bevisstheten, den tror jeg vi trenger mer enn noen gang nå, og heldigvis virker den å bre om seg. Så det er kanskje noe av det nye, dette litt bredere perspektivet på hva bedriften er, og hvordan ulike prosesser i bedriften henger sammen. Ja, for å følge opp det, og kanskje flere ønsker å kommentere på det her, men en utfordring er jo, som du også var inne på her, med representant fra Universitetet i Oslo, som snakket om dette mer styringsmessige her, forventninger fra i forhold til eiere og så videre. Det noen utfordringer som må løses der i forhold til tenkemåte og hvordan man driver bedriften og hvilke forventninger som settes fra styre og ledelse. Er det noen som vil kommentere på det? Ja, Ivar? Altså, jeg tror at som vi har fått demonstrert her nå, så har vi utrolig mange muligheter. Vi har ressurser, vi har mye, men jeg tror at den menneskelige barrieren, altså dette som egentlig ble presentert her, at vi vet jo faktisk rasjonelt hva som er i ferd med å skje, men vi handler altså ikke. Og det tenker jeg litt i forhold til inn i virksomheten også. Altså det handler egentlig om å forløse litt den menneskelige skaperkraften. Altså. Vi er blokkert litt, og så ser vi da plutselig at noen får det til. Det er jo interessant dette med iPhone. Altså, Nokia hadde den teknologien, men de evnet altså ikke å gjøre det. Så det er altså den menneskelige faktor som gjør forskjellen. Så jeg tror at det å ha fokus på hvordan vi får forløst det, er også en nøkkelfaktor. For jeg tror muligheten egentlig ligger der, men det er vår egen evne til å sette dette sammen. Og da mener jeg at dette med kompetanse er jo utrolig viktig. Ikke bare kunnskap. Og bare for et lite ord om hva kompetanse er. Kompetanse er nemlig kombinasjonen av en eller annen boklig kunnskap, og så er det ferdigheter. Og det er liksom det der å lære å sykle. Altså du kan kunne alt om sykkel, men du kan ikke sykle. Du må faktisk trene på det. Og det er den kombinasjonen vi gjør hver dag i bedriftene. Det er der det på en måte ligger. Men å tørre å tenke stort nok. Remi? Ja, jeg vil også reflektere litt over det med tidsperspektivet, og våre entertainere var innom der i sted, dette med sense of urgency. Jeg tror vi mennesker er ikke skapt til å tenke mer enn kanskje 10 år frem i tid. Og hvis du drar dette ned i industriverdenen, så har du ledere som kanskje sitter i 5-10 år, og du har politikere som sitter i 4-8 år. Så det har noe med det tidsperspektivet som du føler at du klarer å beherske i forhold til de oppgavene du har. Og der tror jeg myndighetene har en rolle i å sette styringssignaler som bringer oss utenfor det tidsperspektivet. Og selskapene er flinke til å utvikle teknologi. Det er morsomt, det er spennende, du kan få ting drevet mer effektivt. Det smerter ikke, men for å få til ting som smerter,
Og for å løse de utfordringene som vi har, så må man også gjøre ting som smerter, og jeg tror ikke selskapene selv i stand til å liksom sette den terskelen høy nok. Så derfor så tror jeg det en rolle for alle egentlig å spille her, både for myndighetene og for selskapene, men det forskjellige roller i den problemløsningen. Frode? Ja. Til hans poeng, støtter det veldig. Vi gjør en studie hvert tredje år, veldig stor studie sammen med United Nations Global Compact. Det verdens største studie på bærekraftighet, hvor vi intervjuer 1000 toppledere i næringslivet globalt. Og et av funnene vi gjorde i år, som var veldig forskjell for tre år siden, det at toppledere sier det i forhold til offentlig sektor. Det er på tide, og de trenger offentlig sektor på å komme på banen. På tre år siden så sa de at bærekraftighet det et agenda for oss. Det handler om effektivitet og innovasjon. Den tar vi oss av. Og nå har mange har gått langt, og de litt sånn frustrerte og sier at vi kan gå enda lenger, vi trenger å gå enda lenger, men vi trenger nå offentlig sektor til å komme sterkere på banen enn før, som et ekstremt spennende funn som vi har snakket mye om. Men når det sagt, så tror jeg også det et stort potensial hos næringslivet uten hjelp av myndighetene, og næringslivet sosiale vesener som vi enkelt og vi ser til andre. Så det med sirkulær økonomi, vi har snakket om det i teori i mange år, men nå jobber vi da med World Economic Forum og intervjuer 160 ledere, og så putter vi det litt i struktur og sier hvordan de jobber. Og da ser vi en ganske større massebevegelse av kopiering, som utrolig store, flotte løsninger som har stor betydning. Der skjer det mye, mye mer enn når du legger frem teori, som gull verdt og veldig bra, men det tar veldig lang tid før det begynner å bli implementert. Så mye bra gjøres, se til lederne og bli flinke til å kopiere, tilpasse selvfølgelig, men kopiere litt av det. Veldig gode råd. Nina? Jeg helt enig, og jeg mener at dette også bør være en tydelig og ganske sterk oppfordring til politikerne våre. For altså, en ting gode løsninger og god vilje hos veldig mange selskaper til å gjøre de rette tingene. Samtidig så trenger man de riktige reguleringene og pålegg for å ta noen av de absolutt vanskeligste valgene. Og på denne konferansen så det to ord som har liksom gått veldig mye igjen. Det teknologi, og det kunnskap og kompetanse. Jeg tror Erna Solberg kanskje brukte ordet teknologi 32 ganger i talen sin i går. Klima en gang, og natur null. Vi har allerede veldig mye god teknologi. Vi har masse kunnskap. Det betyr ikke at vi ikke også skal satse på det, men hva med å starte med å implementere den teknologien og kunnskapen vi allerede har, til å skape gode løsninger. Og her må det være et godt samspill mellom næringslivet og mellom myndighetene for å utløse det store potensialet der. For det klart, ja, verden står overfor store utfordringer, men det enorme muligheter i å løse de utfordringene verden står overfor. Og Norge kan spille en nøkkelrolle i dette og skape store verdier for norske selskaper og for nasjonen Norge hvis vi tør å satse, og hvis politikerne tør å være litt mer visionære og litt modige i valgene sine. Jeg kunne tenke på så bare litt mer i det her med den bedriftskulturen. Du nevnte, Ivar, dette her med menneskene som gjør forskjellen. Hva slags type ledere, lederskap og kanskje også bedriftskultur det vi må utvikle? Det jo samarbeidskulturen som for så vidt vi har. Altså dette her jo et eksempel på. Vi samles på kryss og tvers her, og det tette bånd. Så det går jo på egentlig å utvikle den kulturen. Det betyr at vi skal være veldig resultatfokusert. Det handler ikke om at ikke vi skal være det, men det handler om da å utnytte den her lave maktdistansen som går på at man snakker oppover, nedover og bortover. Og ofte i norske bedrifter, hvis man får noe levert som man ser at dette jo egentlig ikke riktig, vi kan faktisk gjøre det bedre, så tar man altså ansvar for det. Og jeg mener at med et mer internasjonalt arbeidsliv, så dette en viktig faktor for den, altså det som har gjort at det har gått bra i dette landet her, og det en viktig faktor vi må løfte opp, og vi må forstå mer av den, og vi må faktisk dyrke den. Så den samarbeidsmodellen her må vi liksom ha med oss, og ikke bare snakke om ressursene og teknologien. Det veldig, veldig viktig altså, men alle andre land har også store ambisjoner på alle teknologiområdene. Det som kan gjøre forskjellen hos oss, vi vil aldri bli billigst, men vi kan faktisk være best på en måte dyrest og best, som Torgeir Reve sier, altså faktisk være god på å få det til å skje. Og da det den menneskelige faktor som viktig. Det var jo en del snakk i går om noen som var inne på dette her med inkrementelle forbedringer i forhold til å gjøre noen sånn type leapfrogging, ball moves. Er det det som skal til for å flytte dette?
Eller vi liksom både og her? Jeg tror i alle fall, mye av det som vi snakker om her, både direkte og indirekte, det jo å påvirke insentivstrukturer for å gjøre det mulig både å gjøre store ting og gjøre små ting. Og det klart, det enkle svaret jo ja takk, begge deler, ikke sant? Og jeg tror, når vi tenker på disse insentiver, Beate var inne tidligere på myndighetene og de rammeverkene som legges til grunn. Hvis vi ser på Stormberg, som nettopp har vært nødt til å kjempe mot staten for å vinne fram med at klimakvote er noe som de, eller klimainvesteringer er noe som er viktig, sant? Så er det klart at der er noen insentiv som bør påvirkes for at denne typen aktivitet skal være mer attraktiv. To andre mindre eksempel, men som likevel synes er kraftfulle. Jeg hørte på Norgesgruppen her forleden, og Torbjørn Johansson som jobber med miljøinvesteringene der, har fått forhandlet fram et lavere avkastningskrav for miljøinvesteringer innad i Norgesgruppen. Og det er klart at da endrer en insentivstruktur i retning av å gjøre dette attraktivt, ikke sant? Og det forteller også noe om kulturen i denne bedriften, og hva som er viktig. Og et tredje og siste eksempel, Skandiabanken, har vi gjort en diger studie av investorer som investerer i aksjefond. Og rett og slett ved at Skandiabanken har innført et merkingssystem, hvor de, når du går inn i banken og ser hva slags investeringer du har, så er det et trefarget system. Grønne investeringer, røde investeringer og hvite investeringer. Og jeg trenger vel ikke å forklare de tre fargene, ikke sant? Ved å bare få opp disse fargene i nettbanken, så på bare en måned så endret adferden til Skandiabanken sine investorer seg dramatisk i retning av at de kjøpte mer grønne fond, kjøpte mindre røde fond. Sånn at porteføljefordelingen endret seg veldig kjapt og varig. Så alle disse små insentiver her som man kan legge, både harde og myke insentiv om du vil, eller formelle og uformelle insentiv, for å dytte både store og små ting i rett retning. Remi? Ja, du nevnte mennesketype lederskap, altså jeg tror at det viktige her at vi har folk som kan gjøre ting, som tør å gjøre ting og ta og teste ut ting og korrigere. Vi vil aldri kunne få en perfekt løsning. Hvis 80% så er det kanskje bra nok, og så får man erfaring, får ned kostnadene, kanskje forbedrer også funksjonen til løsningen. Så jeg tror her ligger veldig mye å gjøre, og kanskje ikke så mye mer tenke. Som egentlig strider litt mot indre, men det er faktisk tørre å gjøre ting og ta risiko. Fordi det vil være risiko det vi gjør, og så er det snakk om å se litt lenger fremover enn de neste 2-3, kanskje 5 årene, tenke langsiktig. Men det er jo en utfordring, kanskje i en del konsern. Nettopp det å få til den langsiktige tenkningen kontra den kortsiktige gevinsten, og det å ha nok påvirkningskraft til å få gjennomslag for det. Ja, og jeg tror det må begynne for bedriftene, så må det begynne når du tar de strategiske valgene. Så det må allerede inn der. Så hvis ikke bærekraft en naturlig del av diskusjonen når du tar valg, strategiske valg, så vil du selvfølgelig miste mange muligheter. Og nærmere i tid så er det selvfølgelig hvis du skal investere, om det et nytt offshore-anlegg eller ny infrastruktur på kraftforsyning, eller et nytt skip, eller hva det skulle være, så er det også viktig å tenke på den dimensjonen, og ikke bare kapitalkostnadene og operasjonskostnadene og inntektsmulighetene, men også hva slags bærekraft er det, eller holdbarhet, som ble sagt av våre svenske venner i går, har dette foran seg. Frode, du hadde en kommentar. Ja. Nei, det var spørsmålet om det var inkrementelle eller store kvantesteg som trengtes. Jeg tror nok begge. Og vi hørte veldig mye i går at følte at man skal liksom gå et steg om gangen og sikre at den veien blir bra. Men jeg tenker at man trenger å vite, ha en formening om hvor man går. En type målsetting som litt tydelig, en type visjon, en type prioritering, hvor man skal gå. Hvis ikke så er jeg tvil om hvor kjapt man går da, fremover, selv om man tror at veien er riktig. Så den visjonen, målsettingen, tror jeg er viktig. Og det andre som jeg ville si, det at igjen tilbake til den studien vi gjorde, så var samarbeid er nøkkelen. Dette et type tema hvor jeg opplever at selskaper litt redd for å gå helt alene. De trenger samarbeid, trygghet, både med kundene sine, eventuelt fra leverandørsidene, industrien gjerne, og på tvers av industrien mot det offentlige. Da går det mye kjappere. Igjen da, dette å finne hverandre i en sånn type versjon felles med de du har noe med å gjøre, og så gå litt sånn mot den versjonen på den måten du kan, gjerne inkrementelt, mye for gjort da, men også kvantesteg, det tror jeg kritisk for å få ting gjort. Men det å få til noe mer enn inkrementelt, er det typisk slik at taler eksemplene for at det er lettere å få til
større løft når større, flere aktører samarbeider? Ja, jeg vil... Eller kan enkeltbedrifter få til ganske mye? Store konsern for så vidt. Ja, vi ser jo det at store konsern også kan få til mye. Altså, mange har ikke snakket så mye om Unilever's living plan, men de i hvert fall har høye mål. De tar jo steg for å nå dit, men målen og måten å gjøre det på er veldig høyt. Det en veldig sterk leder innenfor bærekraftighet som har mål om å doble omsetningen og ha samme ressursforbruk i 2020. Men jeg tror at hvis det gjøres på riktig måte, så faktisk samarbeid veldig nyttig og ikke hemmende. Og jeg ser det, min kollega som ansvarlig for Tyskland og delen av Europa, han var med på Angela Merkels energivendeprosess. Og det da merker du at når da politikeren går den veien og tar noen tøffe, en prosess med næringslivet, så hadde det sterk betydning for oss som rådgivere i den dialogen vi hadde med de store selskapene innenfor relevant sektor og ganske på tvers av den. For da var det på en måte satt en føring, det var tatt noen steg, og da var det mange som da i sin egen strategi, i sin egen visjonsarbeid og sin egen scenarievurderinger gikk mye lengre enn det hadde gjort uten den. Da. Så ja, jeg tror samarbeidet i riktig setting kan være veldig produktivt og ikke hemmende. Det kan også være hemmende hvis du gjør det feil. Nina, du ba om en kommentar. Ja, det mye snakk om risiko og hvor krevende det å satse på bærekraftige løsninger. Og så tenker jeg, men hva med risikoen hvis man faktisk ikke gjør det da? I en tid hvor vi faktisk går inn i ressursknapphet og store klimaendringer. Kostnadene ved å gjøre noe med klimaproblemet forsvinnende lite i den store sammenhengen. Mens kostnadene for å reparere klimaproblemet når det slår inn med full styrke eksepsjonelt dyrt. Det ting som vi bare ikke kan ta inn over oss. Ikke sant? FN har i en rapport vist til at så mye som 50% av inntektene i børsnoterte selskaper kan gå tapt som følge av økte miljøkostnader. Dette de tingene som styrene i selskaper og selskapenes ledelse må ta inn over seg for å tilpasse seg til en ny fremtid. Og, altså, selskaper som ikke velger å tilpasse seg vil altså, adapt or die, vil jeg si. Kodak et stjerneeksempel på det. Selskap som trodde at de kunne fortsette innenfor sin lille boble og satse på det de alltid hadde gjort. Verden rundt dem endret seg dramatisk, og det var slutten på det selskapet. Tilsvarende må AS Norge få en ny visjon og noe nytt å sikte fram mot for å unngå å havne i den samme blemma. Remi? Ja, altså, hvordan spiser man en elefant bit for bit, ofte sagt? Og det klart at hvis man går sammen da, og samarbeider, så klart man kan ta større biter og ta større risiko og satse på flere ting. Ikke bare på én ting, men på flere ting. Så det klart at samarbeid vil gjøre at du har en større kapasitet til å ta risiko. Ivar? Jeg vil si, jeg veldig enig i det som er sagt. Jeg vil legge til en ting når det gjelder dette med samarbeid. Altså, samarbeid selvfølgelig mellom virksomheter og inni virksomheten og alt sånt, men også imot kompetansemiljøene og kunnskapsmiljøene. Og vi ganske gode på dette her. Og jeg mener også at tverrfaglighet et poeng her. For det nettopp da du får det til å skje. Og hvis du tar inn helsesektoren, altså teknologer og leger må gå sammen her i forhold til for så vidt å lage bedre helsetjenester. Og så et pittelite eksempel til. Altså innenfor liksom, planlegging og lage bymiljøer så har vi i Norden fantastiske eksempler der vi ikke bare lager hus som miljøvennlige, men vi lager altså områder hvor folk vil bo. Og dette ser de på utenfra. Sånn at vi har en fantastisk tradisjon med fra Brundtland-kommisjonen og egentlig et lite brand her som vi kan bruke. Og det siste poenget jeg har lyst til å nevne at det å mobilisere de ansatte i innovasjonsprosessen, det den beste, altså det den største kilden til innovasjon. At vi blir flinkere faktisk på det. Og det tror jeg vi skal ha litt større fokus på. Bra. Remi, bare et kort spørsmål. Her du nevnte at selskapet bør og kan være en del av løsningsbildet for noen av problemene verden står overfor. Men hvordan mener du at et selskap best kan inkludere bærekraft som en integrert del av virksomheten? Ja, jeg tror det starter med strategien og de strategiske valgene som du gjør, og også i investeringsbeslutninger. Det der du må ta hensyn til det. Jeg tror det mye innovasjon og forskning allerede, mange ting som kan tas i bruk. Så jeg tror vi ikke trenger å vente på de store løftene som jeg også nevnte. Dette ting som man allerede kan starte med i dag.
Nina, dere, du presenterte noen perspektiver, 2050. Det litt sånn at 2050 jo, det for så vidt, ganske langt fram? Det slik at det blir så langt fram at man klarer ikke helt å forholde seg til det, og det lett å løpe litt under lista hvis den blir lagt for høyt? Det tror jeg nok absolutt en reell fare for, samtidig som man jo må prøve å heve blikket og tenke litt langt fram for å også strekke seg. Og det vi ønsker å gjøre med dette visjonsarbeidet jo gitt noen grunnleggende forutsetninger i 2050, altså at vi når klimamålet, vi lever innenfor planetens tåleevne, vi har økonomisk vekst, og så backtracke tilbake til 2030. Hva betyr dette reelt for Norge, for å utnytte de mulighetene som ligger innenfor det? Hva konkret det vi må satse på? Hvilken forskning det vi trenger? Hvilke konkrete reguleringer og insentiver trenger næringslivet for å faktisk kunne satse innenfor dette virkelighetsrommet og sånn sett vise stein for stein hva som faktisk tar oss frem til 2050. Så målet med å ha 2050 å ha en langsiktig visjon, noe å strekke seg etter, men også spole tilbake til hva betyr det fra dag 1 i forhold til investeringer, satsningsområder, nytenkning, innovasjon og så videre. Da kunne jeg tenke meg en avsluttende kommentar i forhold til den paneldialogen, Ivar. Trenger vi et kunnskapsløft, eller har vi kunnskapen for å realisere dette? Jeg tror vi trenger begge deler. Altså, vi trenger å videreutvikle kompetansen vår kontinuerlig, og jeg tror vi må fortsette med det. Så jeg tror det er ikke sånn at det er enten eller, det er begge deler. Og jeg kan ta et eksempel med oljeindustrien, som vi ofte tenker på at det er noe vi skal leve med etter oljen. Nei, altså vi har kompetansen nå, og det handler om at basert på den så kan vi kapitalisere videre. Så dette skiftet fra mindre olje, det kan jo bety at det en fantastisk kompetanse som kan brukes. Så vi må fokusere på de ressursene vi har, og utvikle de. Flott, tusen takk for en god dialog. Jeg synes de fortjener en applaus. Bli sittende. Da har vi gjort et lite grep her, og det at vi har invitert Ylva Lindberg opp på scenen igjen for å gi noen kommentarer til det som har kommet frem i dialogen. Vær så god, Ylva. Nå jeg litt spent på hva du har å si. Det jeg også. Og dette blir jo ikke sånne ting som man kan planlegge, men man må jo faktisk lytte på det som sagt. Og har den ganske umulige oppgaven med å oppsummere det disse kloge menneskene har reflektert rundt. Man har snakket om omfanget av utfordringene. Klimautfordringen. Man har snakket om fiskeriressurser. Knapphet, volatilitet, det at vi har en ganske formidabel tilbudssideutfordring. Vi har en planet, men vi bruker fryktelig mye mer. Og da spørsmålet, responsen tilfredsstillende? Sant? Det tilstrekkelig? Reflekterer det alvoret og omfanget i de utfordringene som har snakket så mye om de siste dagene? Jeg ikke så sikker på det. Vi har hørt mye om kontinuerlig forbedring. Vi skal fortsette med mye av det samme, men vi skal gjøre det litt bedre. Det klart at vi trenger det, men det på ingen måte nok. Universitetet i Cambridge har en rapport hvor de har et ganske bra sitat, som jeg har lyst til å dele med dere. If the required direction of travel is northwards, then heading south more slowly than the pack is still heading south. Sant? Vi trenger noen fundamentale endringer, og ikke bare de inkrementelle forbedringene. Hvordan ser da en bærekraftig forretningsmodell ut? Det handler ikke om hva slags produkter en skal selge, men det handler om hva slags problem en skal løse. Og da må vi som lederbedrifter stille oss spørsmålet, hva egentlig det grunnleggende formålet med den bedriften som jeg leder? Vi hørte at det finnes ikke fryktelig mange bærekraftige forretningsmodeller i skattekisten helt ennå. Men det noen eksempler. Vi hørte om changemakerskipet. Kanskje det kan være en mulighet. Vi hørte om den sirkulære økonomien. Nettopp at man ikke skal selge produkter, men man skal løse problemer. At avfall ikke er avfall, men det er en ressurs. Vi hørte om samarbeid mellom WWF og Marine Harvest for å gjøre noe helt nytt og bærekraftig innenfor fiskerisektoren. Kanskje det viser at vi litt på vei mot nord. Vi har hørt mye om kunnskap og at det fryktelig viktig. Samtidig så sitter jeg nå med en følelse av at panelet her sier jo da, kunnskap viktig,
men på mange områder så har vi faktisk den kunnskapen vi trenger. Og vel så det. Det handler om å ta den kunnskapen i bruk. Det handler om å omsette det til praksis. For å gjøre det så trenger vi insentivene, både internt i bedriften og fra politikerne, og vi trenger kulturen. Og så handler jo dette om enkeltmennesker. Det handler om det vi gjør, og det vi ikke gjør, som det ble sagt her. Det vi gjør som ledere, som individer, enkeltvis og sammen. Så kanskje det til syvende og sist handler rett og slett om å faktisk gjøre det. Og da handler det om mot. Tusen takk, Inva. Det var klar tale. Og igjen, tusen takk til panelet som har delt med resten av forsamlingen en rekke gode problemstillinger og perspektiver. Tusen takk. En applaus. Ja.